ekteskap, erklærer jeg dere med dette for rette ektefolk. Gratulerer. Over brura og brudgommen som sammen skal bo. Sinnika og jeg, det er jo egentlig et arrangert ekteskap, det. Fordi det var Manfred Eicher som sa til Sinnika at på den neste platten din så vil jeg at du har med deg Trygve Seim. Så da ble det sånn da bare. Men det er jo... Hun og jeg er jo et bevis på at det faktisk fungerer veldig godt med arrangerte ekteskap. Fordi at det var et lykketreff, i hvert fall for meg, og jeg tror også Sinnika sier at det er det for henne også. Det, og vi har jo jobbet sammen i mange år, mest med Sinnika sine prosjekter, men så har hun vært med oss med The Source of Christmas også, og, det, og beriket det på de mest fantastiske måter. So I think it starts with a pause, like one, two, but sometimes I've been different. We have to, it's a folk singer's privilege to turn whenever he or she wants. Yeah. You know. So, I mean, it's 50,000 more songs. This one, yeah. Sinnika er jo en utrolig fascinerende artist, synes jeg. Hun har en helt særegen måte å synge på. Den skogfinske kulturen er liksom helt essensiell for mitt arbeid med den skogfinske musikken. Men så har jeg også fått impulser fra jazzen. Vi hadde en veldig fin jazzklubb på Kongsvinger hvor Ratkatone og Garbarek og alle sammen var i ungdomstida mi. Så dette forholdet til jazzen kom veldig tidlig. Og jeg har også en litt klassisk bakgrunn, så alt dette her har virka inn og er med meg når jeg lager musikk i dag, og liker jo veldig godt å jobbe med jazzmusikere, fordi man da tar noe på alvor. Og det som jeg synes er utrolig spennende med Sinnika er at hun utvikler seg hele tiden som komponist. Hun blir bare bedre og bedre. Denne kantelen er jo for mange et... eksotisk instrument, kanskje. Man er ikke så kjent med den, og det hun gjør med den er jo virkelig, altså hun er jo en perfekt ambassadør for instrumentet, og det er kanskje noe av det jeg, i hvert fall etter å ha sett henne i konsert, la meg imponere over da. Hun viser hvor allsidig dette instrumentet er, altså at hun vekselsvis kan bruke det som et nesten et rytmeinstrument, hun kan la det være melodibærende, hun kan slå an klang, og ofte flere av disse tingene på samme tid. Ofte når vi gjør helt stikk motsatt av det vi egentlig har avtalt og helt andre ting, så synes hun det er utrolig gøy og er med på leken og farter dit hvor det går.
hun har en sånn åpenhet og toleranse og en forståelse som jeg ikke møter hos så mange, som det er veldig, veldig godt. Det er sånn hvis jeg spesielt har noe personlige ting, så det alltid godt å snakke med Sinica. For hun klok og rar og god.